Hei, mitt navn er Ersalan Mohen. Jeg er opprinnelig fra Iran. Da var jeg 19 år, da måtte jeg flykte fra Iran. Hovedgrunnen for at jeg måtte flykte, det var rett og slett på grunn av min tro. Jeg tror på Bahai-troen. Som Bahai da får du ikke lov til å gå, ha høyere utdanning, gå på universitetet, hvor det var faktisk mitt største ønske for min mor. Vi er en stor familie, og min mor ønsket at faktisk i hvert fall en fra familien skulle gå og studere videre og bli noe, som hun sier det selv. For å si det sånn, vi kunne gjerne hatt den studien på universitetet og ville faktisk ha en karriere hvis vi kunne bare konvertere. Men dette var ikke vel akseptert for meg. Og min tro, selvfølgelig. Og derfor da ble den veien som jeg valgte å flykte fra Iran, og det var med full støtte fra min, blant annet mor da. Da kom jeg til Norge, og da begynte jeg å studere her, og har et veldig bra liv, gift, og har tre barn, og jobber nå som bioingeniør, slik mora mi ønsket det. Og kunne faktisk i fritiden min tjene samfunnet med det ja, grunnprinsippene som vi jobber med barn og juniorungdom. Akkurat slik vi har lært det ved barndommen vår.